Ja, president, jeg opplever svaret som, som en beskrivelse av det som helseministeren tidligere har omtalt som fremtidens akutt sykehus, og det er jo nettopp akutt funksjoner vi her snakker om. Og legeforeningen har uttalt ganske tydelig at glem lokalsykehus uten akutt kirurgi. Det finnes ingen akutt sykehus uten kirurg i døgnberedskap, uttaler de. Det kommer ikke fra hvilken som helst hold, altså legeforeninger, det er de som har, for det første er det de som organiserer legerne i dette landet. For det andre er det at de som har ansvar for alle legespesialisering og godkjenning av det. Så når legeforeninger sier dette om spesialisthelsetjenesten, at man kan bare glemme lokalsykehus uten akuttkirurgi, og det er det motsatte som er planen til regjeringen, hva tenker helseministeren om det? Statsråd Bent Høie, vær så god. President, jeg tenker at jeg er uenig, for jeg har ikke tenkt å glemme hverken Nordfjord sykehus eller Lærdal sykehus. Og hvis den legger legeforeningen sine krav til grunn, så er det det som er konsekvensene. Den type krav som legeforeningen her tar ordet for, vil innebære en kraftig sentralisering av sykehusene i Norge. Det var det jeg advarte mot i min sykehustale i forkant av utarbeidelsen av Nasjonal helse- og sykehusplan. Derfor har denne regjeringen lagt frem en alternativ tilnærming til dette, som blant annet bygger på de gode erfaringene som vi har for to av våre mindre akuttsykehus i et distriktsfylke som Sogn og Fjordane, som nettopp innebærer en vesentlig trygghet for befolkningen som bor der, og som også får veldig positiv omtale av de som bruker sykehusene. Så det er en modell, president, som jeg ikke kommer til å glemme, men som jeg tvert imot kommer til å hegne om, for det er det som er viktig for å ta vare på en desentralisert sykehusstruktur i Norge. Det er det som skjer for tida. Torfinn Andersen i Tyssedal, like ved Odda, ble i november i fjor knivstukket. Han ble brakt til sykehus i Odda, og på grunn av raske beslutninger ved akuttberedskapen av kirurg Dyngeland, ble pågående indre blødning stanset. Pasientdødsfall. Dette var et pasientdødsfall som ble unngått. Hadde ikke kirurgen vært på jobb, ville pasienten mest sannsynlig dødd. Altså ville det vært et unødvendig dødsfall. Mens Andersen fikk livet reddet på Odda sykehus, så pågikk arbeidet med en rapport som vurderer akuttkirurgien på sykehus i regi av helsefonda. Og i går vedtok styret nedleggelse av kirurgien, akuttkirurgien. Lignende prosesser skjer også andre steder i kjølvannet av regjeringens sykehusplan. Mitt spørsmål til ministeren er derfor, dersom akuttkirurgien legges ned ved sykehus som Odda, hvordan kan helseministeren garantere at dette ikke fører til unødvendige dødsfall? Statsråd Bent Høie, vær så god. President, det er ikke riktig som representanten sier at det er det motsatte av det jeg sa som foregår. Tvert imot. Dette er nå en diskusjon som foregår innenfor rammen av at vi skal bevare de mindre sykehusene som akuttsykehus i Norge. Jeg vil minne om at i de om lag 20, kanskje 30 foregående årene, har disse og betydelig flere sykehus levd under en usikkerhet på om de i hele tatt skal eksistere videre som sykehus. Den diskusjonen er lagt vekk nå, så lenge den gjeldende nasjonale helse- og sykehusplanen gjelder, og denne regjeringens politikk sammen med Venstre får lov til å styre i Norge. Da skal vi ha en desentralisert sykehusstruktur med også de mindre akuttsykehusene, og de større sykehusene skal oppleve å ha et ansvar for å bygge opp om disse sykehusene. Modellen i Lærdal og Nordfjord er en god modell som gir trygghet for befolkningen, og jeg kommer på ingen som helst måte til å legge den modellen i skuffen.